Rogne i Rogne Regnskap har logget seg inn på pintel.no. Hun får øye på en nyhet om personallister og ser at temaet aktuelt for 5 av byråets kunder. Disse skal hun kontakte. Ut fra nyheten ser hun også at kravet kan gjelde en av landbrukskundene som driver en kafé på gården. De klar over at de trenger en aktivitetsliste over dem som betjener kaféen? Rogne ringer Greta på Gretas gård. Hun har hørt at serveringssteder må føre personallister, men trodde ikke det gjaldt henne. Hun driver jo først og fremst med osteproduksjon. Rogne tror likevel hun kan trenge det, siden hun driver servering av noe omfang. Greta spør om dette viktig. Rogne forklarer at virksomheten kan bli bøtelagt om den ikke følger reglene. Men det viktigste kanskje at de ansatte får gode rutiner fra de kommer på jobb og til de går for dagen. Dette også nyttig som grunnlag når Greta skal betale ut timelønn. Greta lurer på hva det vil koste henne å avklare dette og eventuelt få rutinen på plass. De avtaler at Rogne sender et tilbud på e-post, og så tar de det derfra. Greta ser nytten av en gjennomgang og syns prisen grei. De møtes på gården og går igjennom reglene. Det blir klart at Greta trenger personallister for å kunne drive servering på lovlig måte. Rogne har alt tilgjengelig på nettbrettet og kan overføre rutinene til Greta der og da. De snakker også om hvordan Greta bør informere de ansatte og forklare hva de bør gjøre for at reglene skal følges. Greta lurer også på en annen ting. Hun har en idé til en produksjonsmetode for en ny type ost og har lest om fradragsordningen SkatteFUNN. Hun spør om Rogne kan hjelpe henne å finne ut mer om ordningen, og det kan hun selvfølgelig. Pintel hjelper Greta å søke. Les mer på pintel.no. Pintel, din partner i møte med kunden.